在这十一标的里面，这个老子是只要的有什么det leses høyt i hus og hytte, så la oss lytte til den minste røsle. For det er ingen sak, det er en stor sak, det er sansetak. Hal i og dra, borte er hjemme og best er bra. Hør hva jeg sier og ikke hva jeg sa, sansetak, hal i og dra. Vi står når vi faller, når vi tar det vi får. Og det rusler og går, og det rusler og går. Vi skal grøfte og løfte, synge og spa, samsetak nå, hall i og dra. Vi skal ikke bry oss om sola, ikke bry oss om regnet, ikke søla, i hvert fall ikke om støvet. Men det nytter ikke alene, det hjelper ikke å gå først hvis ingen kommer bak, samsetak nå, hall i og dra. Borte er visst hjemme, og best er noen ganger bra. Samsetak, hall i og dra. For det rusler og det går. Ja, det rusler og det går. Og vi står når vi faller, og vi tar det vi får. Det rusler og går, og det rusler og går. Legg breisida til nå, ikke spar på kreftene. Spar rundt på kreftene, kan vi gjøre i morgen. Hold ut, hold takten, hold fast. Stå på, stå rak, stå last og brast. For det er samsetak, det er samsetak nå. Borte er hjemme og best er bra. Veien er strak, og hva var det vi sa? Samsetak, hal i og dra, hal i og dra. Samsetak. Tusen takk, Knut Reiersche, Stian Karstensen, Lars Sove Kristensen, foto Statsberg, Lars Eivind Bånes. Tusen takk for at du kom.